Det her er backingen da, som er inne bakerst på snella. Og her ser du skjøten mellom backingen og fluesnøret. Og for å kjøpt sånne overganger som du kan bruke, eller så kan du lage den selv. Jeg synes du lager selv er greist, for de blir best, eller jevnest overgang på. Dette er et waitfold-snøre som er tynnest bakerst, og så har jeg en klump foran. Flyttesnøre, jeg bruker ikke annet enn flyttesnøre. Og så har du, her har jeg brukt en fortomsløkke. Den låser seg selv inn på en fletta fortomsløkke da, som låser seg inn på fluesnøret. Du limer med litt akkursår nederst. Har du løkka, så har du løkke på fortommen som du bare trer inn i.